Jeg klarer aldri helt forstå hvordan et fly, denne tunge metallboksen med vinger, i helt tatt klarer å lette fra bakken. Men når det først har lettet, og jeg står der på bakken og legger merke til det, som en liten bevinget prikk på himmelen med en lang eksoshale etter seg, så dukker noen ganger en enda mer uforståelig tanke opp. Nemlig den at der oppe, i denne lille flyvende prikken, finnes mennesker. Mange mennesker stuet sammen i trange flysetter. Alle sammen på vei fra noe. Alle sammen på vei til noe. En liten metallkapsel fylt med levd liv. Et fly lastet med sorg. Et fly lastet med glede. Et fly lastet med angst eller ensomhet. Et fly lastet med minner, med uro. Et fly lastet med kjærlighetssorg. Et fly lastet med forventningsfull forelskelse. Eller håp om gjensyn. Jeg har flydd mange ganger selv, og det har jo gått bra hver gang. Og det morsomme er at når jeg fra flyvinduet kikker ned på jorden, så dukker den samme uforståelige tanken opp igjen, bare motsatt vei. Nemlig den at der nede, i de små husene, i båtene, i bilene, i byene, finnes mennesker. Så mange levende fortellinger, like virkelig som mitt eget liv. Og at alle våre liv er like virkelige for Gud. Svein Ellingsen har skrevet «Bare Gud har tellet alle stjerner», og jeg skal lese det første og det siste verset. «Bare Gud har tellet alle stjerner. Deres antall er som havets sand. Bare Gud har tellet alt som lever, her på jorden til det minste grann. Han som alltid skuer ned i dypet, ser de knuste hjerter, ser vår nød. Han, vår Gud og far, vil alltid være nær ved natt og dag, i liv og død. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.